tide at du står opp, din kaksaker motherfucker. Dette er ikke noe lek. Du skal opp og bygge landet, akkurat som mine beste foreldre gjorde. Sitte på sengekanten og gni deg i øya, har du ikke tid til. Du skal re opp sengen og pusse tenner. Brush your teeth. Hvis ikke, så kommer jeg til å tisse deg i ansiktet i en golden shower på et offentlig toalett.